Hei, og velkommen til den første videoen i den nye YouTube-kanalen min. Navnet mitt Dag Røttereng, og jeg har vært naturfotograf helt siden 80-tallet. Jeg startet opp denne YouTube-kanalen med bilde av død, og det er vel ikke særlig lystig. Vi har kommet over halvveis inn i november, og høsten har tydeligvis gjort seg ferdig for i år. Fargene har falmet, løvet har ramlet av trærne. For mange så er høsten en deprimerende tid, og jeg kan ha en viss forståelse for det, for dagene de blir kortere og kortere, og mørket legger seg tettere og tettere rundt oss. Det er grått, det er trist, og alt er liksom så dødt. Historien til et løvblad, det er historien om aktiv vekst og fotosyntese. Det er programmert aldring, død og forråtnelse. Men kan død fremstilles vakkert? Er det mulig å lage et fint bilde av død? Det skal vi se litt på nå. At død på en måte skulle bli tema i den første YouTube-videoen min, det var en tilfeldighet. Men sist høst så fikk jeg se at det lå en død gråtrost på bakken foran terrassetrappa på siden av huset. Den lå så fint på en seng av høstblad som var i ferd med å råtne, at jeg fikk lyst til å lage et bilde av motivet. Da fikk jeg samtidig ideen om å lage en sånn behind the scenes-video av at jeg fotograferte den døde fuglen. Og heng med, så skal dere få se filmen litt senere ut i videoen. Jeg vil også snakke om noen andre artister som har laget bildekunst, der død er et viktig element. Ikke bare fotografer, men også malere. Å innlemme døde objekter i bildekunst, det er ikke uvanlig. Det har vært gjort helt siden tidenes morgen. Men vi må skille mellom to ting. Å skildre selve døden, eller å bruke døde objekter i bildekomposisjoner, sånn at døden i seg selv er av underordnet betydning. Et eksempel på det første, altså å illustrere selve døden, det er tegningene som Theodor Kittelsen laget til boka Svartedauden fra slutten av 1800-tallet. Innholdet i den boka er faktisk høyst aktuelt nå, som vi har hatt 2 år med pandemi i verden, og millioner av mennesker har dødd. Vi kan bla litt i boka på nettsidene til Nasjonalbiblioteket. Og her ser vi at den begynner boka med at døden kommer flygende inn i landet i form av en fugl, kanskje en hubro. I boka skildrer han smitteutbruddet med figuren Pesta, som i norsk folketro var personifiseringen av svartedauden. Det første utbruddet av en pestpandemi som rammet Norge med ujevne mellomrom på 1300-tallet. Her er det selve døden som er visualisert, men ikke nødvendigvis i form av et dødt objekt. Den andre måten å bruke død på er at selve komposisjonen består av noe som har dødd, uten at det er selve døden som illustreres. I malerkunsten så har det gjennom århundrene ofte blitt brukt døde dyr og fugler som motiv. Da har det gjerne dreid seg om iscenesatte stilleben, og objektene var ofte jakttrofé. Dyrene var gjerne sammenstilt med fruktfat eller annen mat. Jeg oppfatter ikke her som bilder av selve døden, selv om alle er bygd opp rundt dyr og fugler som er døde. Også den berømte maleren Claude Monet var opptatt av denne sjangeren tidlig i karrieren sin. Et av de første kjente kunstverkene han laget, det var stilleben med fasan, som han malet rundt 1861. Senere så malet Monet flere bilder i samme sjangeren. En av dagens bildende kunstnere som har gjort en karriere med motiv der døde dyr er vesentlig, det er amerikanske Lauren Marks. Jeg ble så fascinert av tegningene hennes at jeg kjøpte boka hun ga ut, Sacred Decay. Det er en bok i stort format med rike illustrasjoner. Innholdet kan tolkes i mange retninger,
Og om det er vakkert eller grotesk, eller begge delene, det er opp til betrakteren. Av og til så kan det være vanskelig å se om det er selve døden hun er ment å lage bilde av, eller om de døde elementene bare er objekter i en annen fortelling som hun ønsker å formidle. Av norske kunstnere som har døde dyr og fugler i motivene sine, er fotografen Einar Sira. I likhet med Lauren Marks så er det forfall og nedbrytning han jobber med. Et av prosjektene sine han kalte Post Vitam, som er latin og betyr livet etter døden. I likhet med hos Lauren Marks så blir det opp til betrakteren å avgjøre om det er vakkert eller groteskt og stygt, dekorativt eller bare heslig. Sjekk gjerne nettsidene til både Einar Sira og Lauren Marks om du er interessert i å se sånne bilder. Jeg har lagt ut linkene i beskrivelsen under. Og fortell meg gjerne hva du synes om sånne bilder, og skriv en kommentar i kommentarfeltet. Når jeg prøver å minnes den første gangen jeg ble bevisst på et naturfoto der et dødt objekt var en vesentlig del av motivet, så må det være i boka «Et år i skogen» av Jørn Bøhme Olsen fra 1982. Den boka her, den ble faktisk inngangsporten min til karrieren som naturfotograf. Og Jørn var en stor inspirasjonskilde for meg sammen med kompanjongen Rolf Sørensen opp gjennom årene som kom. Han hadde laget et bilde der en padde var fastfrosset i isen, og sprekkene dannet oppå til et kors som med litt godvilje nesten ble et sakralt element i oppbyggingen av bildet. På motsatt side så var det et bilde av et dødt nøkkeroseblad som hadde tatt farvel med sommeren. Jeg kan ikke huske at noen av bildene fikk meg til å tenke på selve døden den gangen, egentlig. Det var nok mer det dekorative jeg likte. Samspillet mellom komplementærfargene, gult og blått, og linjene i bildene. Og at det var annerledes bilder enn jeg hadde sett før. Husk at dette var tidlig på 80-tallet, og jeg var bare 20 år og ganske fersk som naturfotograf. En annen naturfotograf som også har vært et stort forbilde i hele fotokarrieren min, det er Pål Hermansen. Jeg husker jeg ble spesielt fascinert av et bilde han hadde laget på slutten av 90-tallet av en stokkann som var fastfrosset i isen. Den effektive kontrasten mellom komplementærfargene gult og blått gir nærmest en tredimensjonell effekt i et ellers todimensjonelt bilde. Pål kunne fortelle meg at han fant Anna med hodet ned i isen, så det han gjorde, det var også å skjære ut et helt isflak med Anna i, og ta med hele greia opp på land. Dermed kunne han fotografere Anna fra undersiden i ro og mak med hasselbladene sine. Dette var jo i predigital tid, så da brukte vi film. Bildet har en fred og en tidløshet som jeg liker veldig, veldig godt. Jeg tok selv en god del bilder av døde elementer i isen på 90-tallet, og den tida så brukte jeg Linhof Technica storformatkamera til all landskap og stillebenmotiv, med sånne innstikksbakstykker for rullfilm. Her er et dårlig skann av et nøkkeroseblad som hadde beholdt høstfargene. Med fantasien til hjelp så ser vi at bladet svever tidløst blant galaksene i verdensrommet. En frostmorgen, en høstdag for mange år siden, så fikk jeg se en død kjøttmeis bak huset. Og jeg rigget meg opp for å lage en timelapse av fuglen mot høstløvet som den lå på. Timelapse-sekvensen, den ble ok, den, men det ferdige produktet, det ble til slutt et svart-hvitt bilde. Når jeg tok vekk fargene på bildet, så synes jeg på en måte også at jeg fjernet det levende, og det bidro til å understreke enden på livet på en måte, og gir meg en slags følelse av evigheten. Jeg har også et eksemplar av dette bildet innrammet som jeg kan vise dere. Her er bildet innrammet med refleksfritt artglass, og detaljene i både isen og i fjærdrakta er helt nydelig. De fleste kommentarene som jeg har fått på det bildet, det har gått på at det er vakkert,
at det kanskje er litt trist, men at det likevel er fint. Ingen har hatt bemerkninger om at de føler noe negativt med å se på motivet. Bildet har vært utstilt i flere galleri i inn- og utland, og kom til finalen i London Photoshow Exhibition i 2019. Da ble det utstilt i stort format i Fifth Base Gallery i London. Men jeg har også andre foto av døde fugler som tar det litt lenger. På Smøla så har jeg en fotokompis som heter for Lars Magne Roksvåg. Og i 2014 så viste han meg et forlatt hus som sto åpent. I det småruta kjøkkenvinduet så var det et glass knust, og der hadde kommet seg inn noen fugler. De hadde etter hvert fløyet opp i andre etasje, og aldri funnet veien ut igjen. Dermed så lå de på gulvet som skjelett. Scenen var på mange måter uhyggelig, for noen av skjelettene lå på gulvet og nærmest strakt seg hjelpeløst mot lyset fra vinduet. En grusom måte å dø på. Jeg brukte en hel dag på å fotografere dem. Det var groteske stilleben og gulbleike skjelett mot et tregulv med falma gråblå maling. I stua mi så har jeg faktisk 2 av bildene hengende. Både Vigdis og jeg synes at de er fine, til tross for det makabre og nifse. Et av motivene deltok i en juriert gruppeutstilling i USA i 2018, og ble utstilt i Midwest Center for Photography i Wichita. Og du, hvis du synes den videoen her var ok, kan ikke du være så snill å klikke like her under. Da hjelper du meg og YouTube å spre videoen til millioner på millioner på millioner verden over. Tusen takk. Som jeg sa tidligere, så fant jeg en død gråtrost utenfor huset nå sist høst, og fotograferte den. Nå skal dere få se filmen. Vigdis, kom hit da, kom ut og se. En død fugl. En trost, gråtrost. Sikkert krasjet mot vinduet. Det er trist, men likevel veldig fint da. Veldig vakkert med de fargene. Som matcher fjærdrakta veldig bra. Fint bilde det der. Ja. Nei, det var en fotobagen. Det er helt klart. Ok. Gjør det. Jeg har hørt om kortreist mat, men kortreiste bilder, det er noe nytt. Det er ikke ofte at motivene ligger rett attmed husveggen, men det er jo ikke alltid sånn at man må reise langt for å få fine motiv. Jeg bruker nesten alltid stativ når jeg fotograferer, og det er ikke bare for at jeg skal ha skarpe opptak, men også fordi at det er enklere å finne et skikkelig godt utsnitt og få konsentrert seg om posisjonen på kamera. Objektivet jeg bruker er en 24-105 mm, og jeg skal prøve å plassere meg loddrett, mer eller mindre loddrett over fuglen. Prøve å finne et utsnitt som er ok. Det er like greit også å ta med ganske mye da, og ikke gå for nært. Så jeg kan heller kroppe i etterbehandlingen. Må kanskje rydde litt. Dekk til de bladene som stikker seg ut kontrastmessig, kanskje. Sånn. Den der må kanskje bort. Det litt gule løvet, det tror jeg faktisk passer veldig fint. Så det får bare være der. Helt nydelige fargetoner rundt fuglen. Den matcher fjærdrakta veldig fint. Jeg justerer gjerne eksponeringen ganske lyst, uten å
brenne ut de lyse partiene i fjærdrakta. Men bildet skal være mørkt når det blir ferdig, men det gjør jeg i etterbehandlingen. For det er alltid lurt å gjøre bildet så lyst som mulig, og heller dempe det etterbehandlingen enn å gjøre det motsatte og trekke opp støy i skyggen. Det glinser litt i løvverket fordi at det er vått, så jeg tror jeg skal prøve også med et polofilter. Men et polofilter husker jo ikke noe særlig godt hvis det ikke er riktig vinkel mot motivet. Så det er ikke sikkert at det blir så god effekt loddrett. Da må eksponeringen økes betraktelig. Så jeg ser om jeg får noe effekt ut av filteret. Jo da, litt effekt blir det. Trenger ikke så veldig stor dybdeskarphet her, så blender 11 er mer enn bra nok. Tar testbildet på 2 sekunder. Her ser vi at det blinker i fjærdrakta. Det betyr at det er overeksponert, så vi kan ta det litt kjappere. Det ble innenfor. Da har vi stilt inn eksponeringen så lyst som mulig. Jeg vil bruke selvutløser for å unngå rystelser i det jeg trykker av. 2 sekunder er nok. Det ser bra ut. Ja, knivskarpt og fint. Det er ikke nødvendig å ta så mange alternative eksponeringer her, men vi kan zoome inn litt, tettere utsnitt, og ha med det bladet. Det løvet som peker seg fram der bør være med. Ok. Da sier jeg meg fornøyd med det. Nå har jeg tatt et helt ordinært bilde. Nå skal jeg prøve å leke meg litt med dobbelteksponeringer og kanskje bevegelse også. Den første eksponeringen tar jeg på blender 11 og 1 sekund. Nå blinker det for dobbelteksponering i displayet. Da er det klar for neste eksponering, og den skal jeg ha uskarp. Og den må jeg ha relativt sett mye mørkere, eller kortere da. For jeg vil ikke den uskarpe eksponeringen skal være dominerende i bildet. Da ble det litt mer sånn dreamy look. Litt mer svung over det kanskje. Det er veldig til trafikkstøy på veien nedenfor huset nå. Det er vel den tida folk kjører hjem fra jobb. Er det ikke biler, så er det fly. Men. Fuglen er død, så han flyr ikke. Da løsner jeg på kulehodet. Jeg har 2,5 sekunders eksponeringstid. Og så tar jeg bildet, så vrir jeg på kamera. Det siste jeg gjør før eksponeringen er avsluttet. Og her må man bruke mange forsøk. Forsøk på forsøk på forsøk. Stort sett så blir det her bare tull. Men det hender seg en sjelden gang at det faktisk blir bra også. Det er så prøver å ta noen nærbilder, kanskje bare hodet.
Kanskje flytte løvet litt nærmere fuglen. Det er ofte en hårfin balanse mellom klisjé, patetisk og fint. Blender ned til 16 her nå, og håper jeg slipper å bruke fokusstekking. Jeg overrasker stadig over hvor fort tida går når jeg er i fotobobla mi. Og en skulle tro at et så enkelt og begrenset motiv som denne gråtrosten var fort gjort å fotografere, men plutselig så hadde mørket senket seg uten at jeg hadde lagt merke til det. Utelampa den hadde slått seg på, og det gjorde at det begynte å glitre i det fuktige løvverket. Og lukkertidene de begynte å bli ganske lang. De siste bildene var faktisk helt opp i 10 sekunder. Etter å ha lastet råfilene i minnekortet over i Lightroom, så viste det seg at jeg hadde tatt omtrent 200 eksponeringer totalt. De fleste bildene var den typen der jeg beveget kamera. For i den typen motiv må det tas veldig mange eksponeringer om man skal lykkes. Det er såkalt ICM, Intentional Camera Movement. Som jeg sa i filmen så ble det stort sett bare tullball med sånne bilder. Men det er veldig artig. Etter å ha grovsortert og kastet det som åpenbart er bare søppel, så sitter jeg igjen med omtrent 60 bilder som skal vurderes mer nøye. Av dem så har jeg foreløpig redigert 4, 5, 6 bilder som dere allerede har sett i filmen. Men jeg kan gå gjennom dem her. Det første det var et helt streit bilde uten noen krumspring. Det neste det var en dobbelteksponering av det samme motivet, med en eksponering i fokus og den andre helt ut av fokus. Som vi ser så dannes det en svak glorie, særlig rundt de lyseste områdene. Kontrasten i hele bildet dempes en god del, som vi ser hvis vi sammenligner. Etter dobbelteksponeringene så begynte jeg å ta ICM-bilder. Og det eneste som jeg fant grunn for å gjøre noe med videre, det er det her. Eksponeringstida var 2,5 sekunder på stativ, og etter omtrent 2/3 av eksponeringstida så rørte jeg på kamera. Retningen på kamerabevegelser var avgjørende her. Her er den diagonal i samme retning som hodet til trosten peker. De utdradde stripene befinner seg bak fuglen og ikke foran, og det kommer seg av en bevisst retning på kamerabevegelsen under eksponeringen. Jeg laget også en svart-hvit versjon av dette motivet. Jeg prøvde forskjellige komposisjoner, og det her synes jeg ble spennende. Bildet er en enkelteksponering, og jeg plasserte hodet på senterlinja. Det mørkna, og blåtimen kom etter hvert, og lukkertida har blitt 10 sekunder. Her er et alternativ med dobbelteksponering med et skarpt og et uskarpt bilde, der jeg har flyttet hodet bort fra senterlinja og mer ut mot det gyldne snitt. I bildet så ser vi tydelig at utelampa har slått seg på, for det glitrer i gull i det fuktige løvverket. Men det bildet jeg kanskje likte best av de motivene jeg har laget, det er et der trosten er liggende i nedre bildekant i et tett utsnitt. Ragnebærbladet får en stor dominans i bildeflata, nærmest som en rødgul solskive som er i ferd med å gå ned og avslutte dagen. Eller avslutte livet, om du vil. Det blir en slags kommunikasjon mellom fuglen og høstbladet, og komplementærfargene, blått og gult, de samspiller veldig bra. Ok, takk for at du så på den første YouTube-videoen min, og klikk gjerne liker under. Hvis du vil ha et varsel om når den neste videoen kommer, så bør du også abonnere. Husk da å krysse av på bjella. Inntil videre, ha det bra så lenge.